Så vi har de to kapteinene også da, meget rutinerte midtstopperne, da Peter Ulvestad og Gustav Valsvik, som to bautar i begge disse forsvarene her. Ja, her ser vi lagoppstillingen til Jørgen Isnes. Gjør ingen forandringer på sine 11 utvalgte, samme som han sendte ut mot Hamkam på Briskeby. Her ser vi laget til Amund Shiri. Han må gjøre ett bytte på laget, Max. Da kommer Valsvik opp på dødball. Samme også Jesper Toye. Og nesten så den treffer Valsvik. Toye og Valsvik, og avslutningen rett på over motsatt til Vilsvik. Ja, frekk ball til Stengel. Fint tilbake, og god redning av Lansing. Ja, kjempeflott spill av Strømsgodset. Treffer også Thomasson. Inn i feltet, på bakre her da! Skyter! Vilsvik skyter! En kanonade mot målet til KBK! Den snapper Williamson opp. Tar med seg Popkei. Kommer seg forbi. Og her da! Straffespark til Kristiansund! Håber Nilsen sikker i sin sak og peker på 11-meteren. Og da blir det jo veldig interessant da. Hvem det som skal ta dette straffesparket her? Willumsson som stjal den sist fra Oskar Sivertsen. Ser vi situasjonen igjen. Blir hekta fra Sivertsen. Motballen! Og rolig og beherska ned i hjørnet. Kristiansund fortsetter sin flying start i Eliteserien anno 2024. Cirka halvspilt i denne omgangen. Og 20-åringen sikker som banken og setter inn scoring nummer to for sesongen. 1-0 til Kristiansund. Han har to mann i ryggen sin. Han kommer seg løs, stenger! Skyter, blir blokkert. Her da! Like til side for mål. For en mulighet for Strømsgodset til å utligne her på Marienlyst. Fin pasning til Alte. Skyter han. Retur. Hjørnespark. Inn i feltet. Så det 2-0! Det 2-0 til Kristiansund! Williamson rammer ut for å slå det hjørnesparket. Vi nærmer oss halvspilt. På Valsvik. Enkel jobb for Lansing i KBK-målet. Det en farlig kontringsmulighet. Mikaelsson stopper opp. Willumsson gir den videre. Skal det bli tre? Det blir ikke tre. Men for en mulighet. Fint gjort av Mikaelsson. Har også mange alternativer her. Velger å gå selv, skyter. Enkelt. På Bråtveit å stoppe det. Sivertsen. Kvikk i føttene. Videre til Alte. Han skyter! Og redning fra Bråtveit. Bruker også det rommet. Thomasson. Han blir litt ubesluttsom. Men får ball inn i feltet til slutt. Kort til Stengel. Tilbake til Stengel. Inn i feltet. Så sitter for Strømsgodset! Hvem andre enn kaptein? Og her fører Gustav Valsvik! Herman Stengel med silkefoten sin finner pannebrasken til Gustav Valsvik! Og Strømsgodset reduserer, og da blir det høy, interessant avslutning på denne kampen her. Popkei. Se her da. Han skyter. Godt over målet til Bråtveit. Han
Vilsvik holder ballen I spill. Det Vilsvik, så klart. Inn I feltet! Melkersen har ventet lenge på den. 2-2 får lov til å stå alene på bakre stolpe. Prikker innlegget helt perfekt her. Lars-Kristoffer Vilsvik. Og sin første eliteserieskåring siden oktober I fjor et faktum for Elias Hoff Melkersen. Veldig frekk. Alte kommer seg fri. Skjærer innover. Avslutninga på keeper. Retur! Også rett på keeper! Vilsvik inn I feltet! Og de nære! Det så nære at Strømsgodset går I ledelse! Han har masse krutt igjen I føttene. Deris Boy avskyter til side for mål. Og der blåser også Hobber Nilsen av dette oppgjøret her. 1-1 endre I Drammen etter at Kristiansund